Ja, ja, da måtte vi bare, da vi havnet ut i skogen. Vi var jo nødt til å stoppe her da, fordi, hei. Ja, nei, vi har jo fått, eller ikke vi, Stefrid har jo fått det for seg at hun har fått los på en helg oppi her, så, ja, ja. Ja, hei, hei, ja. Ja, nei, altså, det, ingen av oss har vært jegere, så det er klart. Du har vært borti mye jeger du, Erik. Nei. Ja, så jeg tipper at det er mye elg i området her, altså her er det jo veldig flott skog og greier. Og, ja, så, nei, og det er jo veldig flott å komme seg ut sånn i skogen, og det å plukke bær er vi jo vært veldig glad i da, vi har jo fryset full av blåbær og tyttebær. Det er ikke elg, jeg sa at det var elg her, Erik. Det var jo du som påstod det da. Lurer jeg meg på den måten da? Nei, men det var jo du som absolutt skulle. Grus og kjedelig. Ja, men da, da får vi videre. Vi får videre. Det er dårlig gjort. Ja, ja, ja. Jeg vil være din, skal du veta.